Første touchet til keeper Ruben Bøthun. Hvordan håndterer han dette? Hvordan skal han håndtere dette? Sognegutten håndterer det veldig rolig. Han må skrepe seg litt der, gutta. Erik? Hæ? Er det bare ut? Ut! Ah, for en redning av Mr. Ruben Kato Bøthun fra Vik i Sognen. Det er imponerende. Så lenge han gjør alt laget. Men gjør det enkelt! Se på meg. Great. Da sier vi takk til assistenten og Ruben Kamp. Og der var det 1-0 til Folkehøyskolen på Frisbakk. Streets.